That much to say. But man, I still think them cats are crazy. They were asking if you were around, how you was and when you could be found. Told them you were living downtown, driving all the old men crazy. Boys are back in town, the boys are back in town. The boys are back in town. Deilig kyss, var det ikke det? Det var et bra kyss. Han er fornøyd. Egor, hva synes du om denne kjærlighetshyllelsen til Eli Kari? Jeg synes han burde være stolt av deg uansett. Men jeg synes du kanskje var litt for stresset med å imponere i dag. Altså. For at du startet, det var så mye energi at jeg var sånn, yes, nå blir det råbra, Jai. Men så i det du begynte å bomme, og Jai var sånn, du kan ikke bomme deg, for at du greier ikke å hente deg inn. Avslutning siste partiet var ikke så gærent. Så ja, det var litt kjipt. Ok, Merete. Nei, altså, Hvem skal vi danse er mye, mye vanskeligere enn hva folk tror. Det ser sikkert lett ut der hjemme, men det er så detaljorientert i forhold til teknikk, stil, musikalitet, dynamikk. Det er liksom tusen ting å tenke på. Og du har en jobb å gjøre. Det er et lite tips fra mange ting. Det er at når du gjør alle disse sparkene med bena, så ikke kaste bort energien din, men tenk litt mer målrettet hvor du skal, så ikke de slenger så mye. Ok, Tore. Ja, nei, jeg synes det er veldig deilig å se at, at det betyr så masse for deg. For du er jo utrolig glad, og alt er så fantastisk, og solen skinner, og det er noen ganger det er deilig å se at det stikker litt grann dypere enn det, og det følte jeg at jeg gjorde nå. Så jeg ble glad at du traff meg. Trine. Ja, altså, dette ble en litt sånn humpete vei for meg. Vi gjorde dessverre det. Når vi danser, så vi har to ben. Og jeg føler at du er hele tiden opptatt av det benet du på en måte er aktiv i. Og når vi snakker om dans, så er det jo faktisk den foten som ikke syns, som er den viktigste. Og derfor så blir det litt sånn ujevnt i forhold til det du gjør. Det blir litt ukoordinert og litt flaksete. Det ble litt regnvær for meg dette her. Altså. Men vi blir så glad av å se på deg, Eli Kari. Det er veldig gøy å se. Ja, en varm applaus til Eli Kari og Ivo.